dette med å gå i fjellet som lærer deg at mange små skritt de kan bli til en ganske pen utsikt. Og når jeg oppe på, hva kaller de det for noe? Edja, på Eggen, ved Varden, høyt over Sørfjorden, jeg på sånn 1200 meter omtrent. For her har jeg en date, kan man velge å si. Avtale med Olav. Olav Bleie, som driver Indre Bleie gård langt der nede. Han kommer nå oppover etterpå. Jeg gikk i forveien, for jeg ikke så kjapp. Så har jeg litt sånn kameraræl å drasse på. Og før han kommer opp, så kan jeg også si at fyren har først tatt en mastergrad i kjemi, og så driver han nå på hobbybasis på med en hovedoppgave, ved siden av at han har reist rundt om vinteren, når det er litt mindre å gjøre med frukthagen hans. Så han har jo vært på de fleste kontinenter i tillegg, og er fjellklatrer og driver. Altså, han er en litt av en kar. Og han starter der nede, sånn, ja, om en halvtimes tid, tenker jeg. Så kommer han vel bare løpende opp. Han tenkte han skulle slenge med hagla i tilfelle vi fant noe i morgen. For vi blir her oppe, vi, i kveld. Det blir bra, tenker jeg. Det er ikke noe tvil, altså. Du ser rett og slett ut som en stein. Ja, her sover vi godt. Ja, det har vært fint. Ja, det har det ikke det. Han kom jo ikke før det var natt i går, han godeste Olav. Ja, helt køl svart ut på her. Da dukket han opp og så skrøt av det nattsynet sitt. Og det må ha vært helt ufortreffelig, for han kom faktisk fram. Men det vil si at vi har slått oss til like ved denne Varden, da. Og det er jo grisenydelig. Ikke noe annet å si enn akkurat det. Hvis jeg skal velge mellom elg i solnedgang eller deg i soloppgang, så er jeg på nippet til å velge deg i soloppgang, altså. Altså din nistepakke som har ligget og godtgjort seg i soveposen, så vi får lunkne smørbrød. Hæ? Ja. Vil du ha en til? Jo takk, og nå er speilegget klart snart, tror jeg. Men har du et reelt håp om at vi klarer å skyte en fugl også, eller? Ja, vi pleier å henge bort i skråningen her. Ja, men solen kommer opp, så tasser de ut på kantene for å sola seg. Nå tror jeg de har skiftet pels også. Ja, i den grad de rypene skifter pels, så... Ja, men ok, det var kanskje okay. Feil ting å si. Ok, vi skal på pelsdyrjakt men, i dag. De tar av opp i skråningen her. Når det er sagt, så er det faktisk en av de få fuglene som har noe som ligner på pels, men bare på beina. Men jeg tror de har et sånt dobbelt sirkuleringssystem. Ja, det er noe, for eksempel ender og sånn har det, tror jeg. Ja. For de står på is. Ja. Sånn at det blod som går ned i foten, avkjøles av det som kommer opp, og vice versa. Så varmevekslingssystemet. Ja, ja, så fottemperaturen deres er smertelig lik is. Ja, ellers hadde de mye smeltet fast når de står på is, vet du. Ja. Eller frosset fast, heter det. Men det må være en mellomting, for du kan ikke fryse fast heller. Så det må være litt over null, tenker jeg. Ja, ja, ja. Ellers så hadde vel blod frosset da. Ja, så hadde det sett veldig rart ut å sette ut over et vatten om morgenen. Så da står det masse en. Og venter på sola. Eller venter på våren, egentlig. Nei, ja, nei. Håper at det var solet tekes nå. Nei, ja. Dette var veldig sikkert. Vi er inne i en... Ganske langt inn i en fjord, en sidefjord til Hardangerfjorden. Her er det er jo isolert plass, for så vidt, synes du ikke det? Jo, men det skjer masse her også. I en by, sant, så har du ufattelig mange valg til enhver tid. Mens hvis du bor i en litt mer isolert plass, så er det fortsatt ting som skjer. Men du er kanskje litt mer tvinget til å være med på deg. Mm-hmm. Så det er en del, det er litt færre valg, og det er litt mer åpenbare deg som er der. Og jeg tror ikke vi har vondt av det. Jeg tror vi lever et like fint liv, men kanskje litt enklere og litt mindre stressende på den måten der. Du er gårdskar, det vil si sånne gårder går jo i arv. Så kunne du sagt nei? Ja, det kunne jeg. Så søsteren min, hun sa nei på et tidspunkt. Så falt jeg ned på valget at jeg hadde lyst til å prøve dette her.
en hel del år siden. Så da var jeg student samtidig I Bergen. Men jeg kan bare gå ned en vei samtidig, så jeg vet ikke hvordan den veien hadde vært hvis jeg hadde sagt nei og gjort noe annet. Men jeg vet at denne veien jeg går nå, og driver gar og driver fortsatt med det jeg liker veldig godt, forskning, det helt fantastisk spennende. Det kjempekjekt. Det trær, det frukt, først og fremst, ja. Helge. Hvor mye det dere har der nede? Det nok en tusen. En tusen moreltrær, og omtrent like mange plommetrær, og enda flere epletrær. Moreller veldig kjekt. Det kanskje det jeg brenner mest for. For det så ufattelig mange måter det kan gå til helsikken på. Men epler litt mer trivielt, altså. Nei, men tingen, hvis eplene ikke blir perfekte, så får de nytt liv I form av saft eller sider. Ja, very, very careful when you do this, ja? You can make some mark if they're touched too hardly. Et eple som ikke helt perfekt, det får gjerne et enda rikere liv enn det eple som ender opp til konsum. For da får lov til å vite sidereplet. Men fra dette eplet så heldig å få en øreliten kosmetisk skade, til det foreligger en ferdig sider, hvor lang tid tar det? Etter pittler omtrent nå, I oktober, så presser jeg I veka senere. Og setter til sukker, kanskje gjer. Begge deler kan en gjøre sin ved med. Det tar god sider både uten sukker og uten gjer også. Og så det å vente. For en sider vet aldri god på kort tid. Så bruker vi gjerne 4-5 måneder før den helt ferdig. Hvordan kan det være så vanskelig å få den perfekte sideren hvis du alltid egentlig trenger å gjøre å knuse eplet? Ja, det mange måter å gjøre det feil på. For du kan... Først det at du må ha gode råvarer. Det ikke bare å knuse et vilkårlig eple, den bør helst da vokse opp her inne I Hardanger. Nå vet jeg det veldig godt. Så da har du et godt utgangspunkt. Men det noe feil med glasset her, ser du det? Ja, jeg tror du kan... Det ingenting igjen. Åh, det gikk fort. Du klarer det litt bra. Men sånn, før det blir for mange av disse her, hvor omtrent ligger den på sånn alkohol? Den jeg siktet meg inn på 11,5-12%. Upsan. Ja, altså, det mange som har sagt, upsan gjerne for seg. Ja, sånn I ettertid. Ja, og det ikke det produktet som har mest markant alkohol... Nei, smak? Nei. Så da mange en har brent seg på. det jo på grensen til champagne. Ja, mange sammenligner ofte med en champagne. Det rimelig tørr. Ja. Du tenker deg som tørr museer. Dette rett og slett noe av det... Det noe av det beste jeg noen gang har sagt fra glass. Det så enkelt som det. Jeg litt glad for at jeg har på meg en rød luno, for nå springer jeg rundt I halvtåka I nærheten av en kamuflasjekledd fyr med gevær. Men han ser vel forskjell på meg og en rype for å hoppe. Du har et gigantisk ansvar. Ja. Du har gården, men du har jo også utmark. Du eier jo ting både på den ene og den andre siden av Folgefonna Nasjonalpark hvor vi sitter nå. Jeg liker mindre ordet å eie, jeg liker bedre ordet å forvalte. At jeg har det I min varetekt I så og så mange år, og så skal jeg prøve å forvalte det på en klok måte til jeg leverer det fra meg igjen. Men livet må være litt by på litt utfordringer. Vi jo plassert der, og vi får gjøre det beste ut av det. Vi kan ikke sløse det vekt på å gjøre ting under par.